Oi, it's pumping! It's pumping! We need to go surfing! I'm just driven past yours now. Let's go surfing. Vigtel. Or up to you. Choose your weapon of choice. Choose your poison. Meet me there. Let's surf. I'm ready. I'm hungry. Ah! Hei, dette Magne G. Hodne, og nå har vi på Reve All-Star. Nyt det. Jeg tenker, alle kan vel komme seg inn i en tube. Ja. Hvis det en tube der, så kommer du deg vel inn i den. Ja, men altså nå... Yeah. This is a fucking casting video show. Oh no. And that camera's got bad juju all over it. And some jizz. Literally. Jeg Sliter deg ut. Det var fint å ha en pause, men nå er jeg litt klar for å jobbe litt. Klar for å jobbe litt igjen? Ja. Hjertelig velkommen til en ny episode av Reve All-Stars, direkte inne fra Spigerteltet på Reve. Du hører på Norges beste, og i hvert fall eneste surfepodcast fra et Spigertelt. Og fra Reve. Fra Reve. Hjertelig velkommen tilbake igjen. Sesongpremiere sesong 7. Voted by who, by the way? Yep. Huh? Is that like a cone piece from Smitty? Yeah, it's a complete. Yeah. Yep. Sesong 7 premiere. Gratulerer med dagen, gode venner og uvenner av Spigerteltet. I Spigerteltet i dag så har jeg det en ny utgave, en slags ny utgave av en tyske, en høge og en australske. Denne gang jeg har med meg gjerne svar på Bert og Erling. Per og Jaymin. What the hell? God dagen, Per. Hvordan går det? Jo, god dagen. Ja, det går noe greit. Ja? Bare bli og fornøyd om dagen. Som alltid. Ikke sinte på noen sjåfører i trafikken eller noe som helst. Plettfri vandelig, solskikstrinn. Nei, hvordan var det? Ja, du vet. Ja, jo, nei, top notch. Stemning er kjempefint. Ja. Faen, ljuger som det er kjeften. Det stemmer ikke vens med disse telefonsamtalene med til kjenner jeg. Nei. Det er sånn filter i telefonen som får meg til å høre litt grinete og bitte litt. Lenge siden du har vært i Spigerteltet, Per. Hva tenker du om det? Ja, nei, det var godt med en pause. Det tok jo helt av, liksom. Den der gjenkjenningsgreia og alt det media-sirkuset som følger med, og være en nøkkel i dette opplegget her. Ja. Så det ble litt mye. Ja, så du måtte trekke deg tilbake igjen fra søgelyset, rampelyset? Rett og slett. Ja. Men nå er du klar for mer rampelys igjen? Ja, nå har jeg vært på en sånn selvgranskingstur og... Begynt med yoga? Begynt med yoga blant annet, og fått utløp for mine negative tanker. Og det blir her. Endelig. Ja, så, ok. Jaymin, den andre i duoen Bert og Erling. Jaymin, der er du. Hvordan går det med deg? Ja, jeg er kjempebra, Ivar. Ja, det er godt. Ja. Jeg prøver liksom å rigge meg til, hva heter det? Det har skjedd en slags oppstandelse i Spigerteltet. Noe av det utstyret som Sjur for Finne har gitt til Spigerteltet har sluttet å fungere, så jeg er på en slags midlertidig opptaksløsning, så da er jeg litt usikker på om det fungerer. Så Jaymin, hvordan går det med deg? Ivar, fantastisk. Ja. Jeg har et déjà vu. Noe nytt å melde fra din kant, Jaymin, innledningsvis? From my what? Nei, men fra din kant. Yeah. I'll take it. Ok. Vi filmer jo faktisk nå, så da får vi det med oss på. Nei. All good in the hood. Yep. Yep. Yeah, busy in the ding shop. Yeah. Just digging away. What's new in the ding world? Fiberglass, splinters. Noen skammelige dings du har tatt hånd om i det siste? Ja, egentlig. Ja. Nevne navn i fleng? Yeah, one of Tim's smashed beauties.
was shaping today. But yeah, otherwise life's good. It's kind of it's good and bad. Okay. Because it was too windy to surf today. Ja, det jo de har realitetene veldig ofte her ute. Vi skal komme tilbake igjen til flere ting. Dette jo det velkjente tyske og høge konseptet, hvor vi til og med har egne spalter alene med det andre. Crazy stuff. Ja. Sesong 7, Jaymin, hva tenker du innledningsvis om sesong 7? Har du store forhåpninger, små forhåpninger? I hope it was just as good as season 7 of Sopranos. Yeah. Aye. Isn't that the last one? No, the 6 is the last one, I think. Yeah. Exactly. Exactly. So you know, if history is spoken to us before through mysterious ways, then yeah, it should be a fantastic season. Ja. Ja, da kjører vi inn i skal jeg finne jinglen kanskje? Skal jeg bare spille den for å få dere i humør? Shit fra stripå. Nytt fra stripå. Sesongen i gang, folkens. Vi snakker, når vi spiller dette her, så det What about? I think it may be a little bit more. Some WSL specials from this year. Do we all remember these? Dette ekstra spor, ekstra materiale. Det bonusmateriale, director's cut. There's so many to choose from. There's so many brain controlling tunes that the WSL has used throughout the year. I just wanted to share those. They're my sound bites. Yeah, shout out to the music ansvarlig at WSL. The music ansvarlig at WSL, yeah. or the kids on Arbeidszuka. You're doing a great job. You guys really need to... Arbeidstrening. Nav. Yeah, exactly. Nytt fra stripå, sesongen i gang. Vi snakker slutten av september akkurat nå. Nå har sesongen, den såkalte surfesesongen på Jæren, vart i et par uker. Per, hva dine innledende tanker? 3 uker med hype har startet allerede, så det har skjedd mye på stripa, fresh news bare i dag, så jeg kan jo fylle sikkert en halv time bare med det. Ja. Da har du kommet til rett sted? Ja, altså, her det hot potatoes på laget. Først og fremst, kongen av stripa, prinsen av Stinkehavna, flytter. Han har flyttet i dag. Prinsen av Stinkehavna? The cunt has moved. Jeg så på bilen hans. Hva det? Har han blitt hevet ut av den også? Ekte. Ja, han måtte gi plass, som jeg forstod det, til avløsere som de hadde ansatt på... En til avløser? Som de hadde ansatt på gården, og så måtte han veldig fort... Altså, prinsen av Stripå, Frode Gode, har bodd i en hytte i Revehavn. Ble hevet ut på dagen for den avløser skulle flytte inn. Ja, han bedt om å flytte da. Og så fikk han tilbud om å flytte inn i en annen hytte rett på siden. Nei, men det var det... Ja, det var første gang. Ja. Og så har han bodd der, og så har han blitt hevet ut fra der også. Ja, altså jeg sier det ikke hevet ut, jeg sier at han flytter. Det godt at vi tar det via deg, Per, ikke bare spør Frode. Ja. Nei, altså, så nå har vi lagt den der, og så kan du jo lage en episode med han om hvor han skal flytte tingens tilstand og så videre, Wow. Så wow. Big news. Du hørte det faktisk først på Revoldstas, med mindre du var Frode Gode. He's on the street. He's back on the street. Men hva ser vi for oss et godt sted for Frode Gode å bo? Nei, altså, han sa at byen var ikke aktuell, så... Kvarnaland, Lye? Nei da. Nei, men altså, det Frode, og han er prinsen av Nordsjøveien, så han har nok... Jeg tenkte kanskje lengt i fjorden, noe plass. Han kan kikke bølgene. Han kan stå opp 1:00 og begynne å kjøre ut hver dag. Ja, dette store nyheter fra Stripå, Per. Hot potatoes. Big news. Wow.
Wow. Så ja, så At det er gang i, at det er futt i den sesongpremieren, det er det ikke tvil om. Du, nå skjer det, dropp en til. Jan, som har vært surflærer på Jæren folkehøgskole, Ja. han har da visst etter disput med ledelsen da slutta, og i morgen starter en ny kar som surferlærer. Er det deg? På Jæren folkehøgskole? Nei da, det er ikke meg. Så i dag var jeg nede på en surfeplass forbi en bondegård, Ja. og der stod da tilhengeren veldig godt plassert midt i veien, hadde jeg på å si nesten, med surfebrettene til Folkehøgskolen? Ja, en folkehøgskole. Og så der avspilte seg en hel greie i løpet av noen få timer. Yes. Så jeg at det var Kjenne sin bil der, og så tenkte jeg, ok, kanskje, men han pleier jo bare å ha med en person der, med noen coacher. Så kom bonden ned også, Magne. Magne, shout-out til Magne. Ja. På denne uspesifiserte Den uspesiferte gården, der, ja, uansett. Nå har vi ennå ikke snakket om plassen, ja, som er veldig flink. Og han var da også upset. Okay. The whole situation. Er det tredje ting nå? Det er jo det som skjer nå med den Jæren folkehøgskole surftilhengeren som var plassert der nede, veldig malplassert. Og så hadde det visst også heller ikke Jæren folkehøgskole, fordi Jan hadde en avtale med han da, om at han kunne kjøre ned dit og så ha undervisning. Men det har da ikke den nye delen da tatt med seg videre, ja. Så det var ikke god stemning. Usemje innad i... The fine print, he didn't read it. Yeah. Yes. Så Jæren folkehøgskole er allerede litt i minus. Oi. Ja. Så her er redemption. Men har du spekulert i hvem den nye læreren er og da, eller har du insinuert at det skjer? Ja, det hadde jeg jo insinuert. Altså, så kom det en jente ut av vannet som tilhørte skolen, og så sa jeg til Magne, kan ikke du bare snakke med henne og så finne ut hva som har skjedd her? Så var det visst vaktmesteren som hadde kjørt den tilhengeren ned, og så kjørte tilbake igjen, og så var det Kjenne som er egentlig en step in da, frem til han nye karen begynner i morgen. Så vaktmesteren var ikke orientert om det fine prints i detaljene i avtalen mellom Magne på den uspesifiserte sporten og folkehøgskolen. Akkurat. Så det skjer ting på folkehøgskolen også? Det vil jeg ingenting om, men det skjer ting på stripa. Det er det som er greia. Her skjer det ting på stripa. Wow, det var et kinderegg av nyheter, Per Freisberg. Du holdt inni deg dette her lenge. 2 ting på en gang i dag. 3 ting? 3 ting. Var det ikke 3? Nei, 2. Det var Frode, og så var det Jæren folkehøgskole. Og misfornøyd Magne, men det hang sammen Ja, men det henger sammen med Jæren folkehøgskole. Ja. Magne har jo gått over til korndrift i stedet for dyredrift. Ja, og så har det regnet så jævlig mye at nå ligger hele dritten på åkeren, og jeg vet ikke hva han skal gjøre med det. Stakkar. Ja. Shout-out til deg, Magne. Dette ordner seg. Håper vi får det opp. Han alltid får det opp. Han får det opp. Oppskallet. Han inseminerer jo selv, så da er det ikke noen problem. Det er det han... Jeg merker at du har flyttet inn permanent i Sperketell. Altså, ikke sant? For det er også litt sånn news for de som hører til. Ivar er jo en litt tilbakeholdende person om seg selv. Men han har flyttet fra gården og flyttet ut hit med familien. Og det er for første gang ordentlig varmt her inne. Ja. Så jeg merker at jeg må ta meg genseren, ass. Ja, det er jo helt... Ja, vi får det på video. Altså, for interesserte lyttere så filmer jeg litt for øyeblikket, så dette får vi på video. It's the juju on the cameras that's doing it. Ja, nei, men det er jo klart det blir jo kaldere etter hvert så året skrider frem, men når du oppholder deg mer i spigerteltet, så blir det også varmere i spigerteltet. Det gjør jeg. Jeg får forresten, det er jo også en nyhet fra stripå, jeg får fiberbredbånd jeg har allerede gravt, hva heter det, bort hål i veggen og fått gravt hål i veggen. Det er nice one. Men foreløpig så faen det leverer det ikke, altså det bare ligger en oransje kabler. Ja, men det betyr jo at vi kan endelig gå over til videoformat. Så kan vi også spørre de 3 tilknyttede tilhengere tilhørere. Om det er noe man kunne ønske seg? Nei, du må aldri spørre om sånt, du må bare gjennomføre. Du må bare gjøre det, ikke sant? Ja, men altså, jeg synes det er litt sånn som mer demokratisk. Man spør, og så driter man uansett i svaret, og så blir løpet kjørt sånn som det uansett var planlagt. Men du føler at du er en del av noe, ikke sant? Just to find out how many
like percentage of people did you piss off? Really? Yeah. Like whose feelings did you hurt? Yeah. And like there's just the thousands, or the zero fucks that have given. Exactly. The minus. Exactly. Det er viktig å huske på det, hvor mye folk egentlig er faen i deg, sånn generelt. Ja. Det er viktig. Det. Så hvis du bare får liksom sånn, ett svar, så er det bare det beste du kan få. Ja, helt riktig. Og det er jo, ett svar er jo 100% det. Det av svaret. Ja, det er det, ikke sant? Yeah, in a nutshell. Ja. Du, hva synes dere om Surfline da, i forbindelse med at sesongen har startet igjen, og vi må forflytte... Suger. Jeg har ikke vært på det. Jeg bare spør andre. det er det nye. I've missed about the last 3 swells because I haven't got a clue anymore what's happening. I wake up in the morning and it's like, what? What? There's actually surf? Jesus. I don't get Surfline. I don't get the... But I mean, there's an interface. It's a bucket of wingping. You know what? No. I just don't get... Okay, so what they do, they categorize the actual conditions, right? So they'll just go on the forecast. You look at it and it says... Fair to good. What the fuck is fair to good? Like really poor to fair? Yeah, and compared to what? Like really poor to fair? Are you kidding me? That's what they have in the surf game from the WSL. Yeah, well, it's a great idea just to confuse people and say, now it's a surf game, and you just got to try and divide your chart by your analysis, and you end up with your forecasts. That's what it is. With the gradient of 2.3, of course, that's like the bow in the Earth's like in the horizon, son. So when you put all that together, and don't forget to press equal. It should give you the surf report in the morning. Easy. But you know what? Seriously, poor, very poor, very poor, very, very, very. Like, and compared to what? Like Jaren that's poor. It's poor already. The last, exactly. It's like it's poor man. You live in a ghetto, and you're the poorest guy in the ghetto. That's. I just look. I don't. Finaste campingvognen på campingplassen. So what happens is these guys, they just think, obviously Surfline's great in Hawaii when it's like 15-second period and it's like, the trade winds are blowing offshore and it's like, there's 3-4 meters of swell and there's 2.5 meter waves. It's easy to read because it's always good to very good. Mm. But you can't calibrate that because when it's one meter and fun little waves and it mightn't be blowing like cats and dogs, it's good here. Mm-hmm. And they would just say very, very, very poor. Yeah. So I don't get the forecast. It's like we're trading between poor and very poor, which is what we're looking for. That's fucking banger, right? It's 10 out of 10. With Surfline, it's like you have this old car, and pretty much you have to figure out how to drive it, because there's a little bit on the clutch there and the gear, and and the starting is like 3 times gas and then one key turn and then gas 2 more times. Shuffle. Yeah, so you have to figure it out, how to drive Surfline pretty much. And it's only for you. It's not anybody else has the same. Yeah. But the thing is, I mean... It's definitely Norwegian driver then. What Surfline is trying to do, they're trying to sell... de prøver å selge pluss, hva faen kaller det, abonnementer, sant? For å scrub. But I mean... Nobody's going to subscribe to a shit report. I just think the interface on Magic Seaweed, we got used to it. We got used to it. Yeah. We all fell in love with it. What are you talking about? We love. we fucking load Magic Seaweed. I'm going to go back to wingpin. And then it's like I love that whole fucking arrow. Listen to it, win ping. It sounds like we're going from like telephones to Morse code. Yeah, exactly. Do you know what I'm saying? I love it. It's totally confusing to me. And like it'll be like
people will have to learn maths again because throwing the calculator out. Yeah. We're going back in time. Yeah, but that's the beauty of it, you know. Surfline is totally fucking useless, so it means you have to learn the old skills. Yeah, but you know how to make fire and shit. It's not that. It's not like you learn how to make fire. You just learn how to look for fire for a long enough time and then go pick it up. It's just another typical fucking business overthrow. Someone knew he couldn't beat the competition, but he could buy it out, right? And that's what's happened. And then they've gone all of a sudden like, oh, now Surfline is the god of surf forecasting in the universe. So we'll just invade fucking Magic Seaweed, get rid of those guys. Like, they're doing a good job. We'll just fuck them up. They did a better job. A way better job. And, we'll give them a few mil, and we'll give them, like, tuberculosis and smallpox and all that. They can have some of that as well. And then we'll just move on. And then, you know what? Because we own the universe and we run the Death Star of surf forecasts, then we don't have to update our interface. People will have to just put up with that. It's like we got the same graphic as when you go into Nav and you go and search for Stønad. Whatever. Barnaby dog. Welfare for retarded. It wasn't Nav. When you search for how dumb do you have to be retarded? No, I just meant when you put in your fake handicap parking. I'm crazy. No, I'm just kidding. It was more like the Skattetuten. Yeah. But you know what? I'm thinking to myself, it's not far off it. It's just a couple of, it's just poor and very poor. If we're going to rate the forecast, it'd be very, very, very poor. I don't know. It'd be like, that's like bad. That's like knee-high burra. It'd be very, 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 very poor. Very poor. Yeah. Okay. Nei, men det blir definitivt mer telefonvirksomhet og chatgrupper og i det hele tatt. Men det er jo litt sånn det funker uansett. Jeg tror alle går over til webcam og bare ser på bølgene selv. Utenom se på forecast. Hvis de har liksom halv time til å surfe, så ok. Så stikker de ut. Så det er en motsatt effekt. Kanskje det er bra at du bare må stikke ut, og du bare må hoppe i vannet, for du har liksom ikke, ikke sett at det er bedre noen plasser. Jeg tror kombinert med en renteheving til, så er det bare fint for line-upen. Ja, men av og til, vet du ser på webcam, og du liksom du bruker noen timer og bare tenkt, ok, det blir bedre, og du ser hele dagen, så er det bra, så når du egentlig tenker, nå er det primo tid til å hoppe ut, så kommer vind og onshore, eller 50 mann, eller kuk i vann. Ja, men du kan også gå på NRK sin kystradio og få varslet der. Det er jo egentlig ganske bra faktisk, for det gir deg jo også bølgeretning og svellhøyde og... Ja, jeg må for... Men jeg tenkte kanskje han som lager de t-shirts med alle liksom spots på baksida. Shout-out til han. Ja, kanskje han kan bare ha sånn forecast på t-shirtene. Live på t-shirt. Always sunny. Yeah. Very, very, very poor. Endless poorness. Yeah. Oppsummering av Surfline så langt poor to very, very poor. Det har vært masse folk i Skitt-Harbor og på Borag sitt, så crowds er der, men de kommer til å forsvinne ut over vinteren, og du finner alltid en plass å gå hvor ikke alle disse folka er. Skal vi gå og si er det din spordom? Ja. Ok. Ja, ok. Ja, men kjenner du så mange damer egentlig, Ivar? Du kan jo ikke bare holde på å ringe til folk du ikke kjenner sånn. Ringe til damer. Det kan du jo sette en av de der australske tøyet. Jeg tenkte på det i dag når jeg hørte på den der episoden, snakker de om hvordan fine de norske jentene er. Jeg har alltid sett for meg litt at australske damer er fine, men når jeg hører på alle de australske mennene, så har jeg begynt å mistenke at damene i Australia egentlig er like fine, men de orker ikke de der grapsende grisene der. Så de bare, jeg vet ikke hva de er, slår de ut tennene sine, hiver, grapser seg til i trynet, fordi de vil ikke ha noe med det å gjøre. NM blir holdt på
Jæren i slutten av oktober. Torsdag 26. til søndag 29. oktober. Ja, skal vi snakke litt om NM, folkens? Bernt og Erling, dere skal vel dømme? Ja, nei, jeg skal ikke dømme. I'm gonna have lots of fun judging people. Yeah. I do it every day, so it works perfectly into my everyday life. Jeg skal faktisk på en videreutdanning i Oslo en hel uke. Yes, navn. Ja, så nei, det blir ingenting for meg. Men jeg må jo si etter fjorårets du blir betalt for hvert heat du dømmer, ikke for hele dagen du tilbringer på stranda, så har de ikke skåret høyt i surfklubben på den siden av dommerpanelet i hvert fall. Very, very, very poor. Very, very, very poor. Men vet du, Ivar, så lager vi liksom 6 foot carbon copy cardboard cut out of pair, så har vi på dommer. Yeah, and pretty much even better Okay. Så kan men vi da må vi unnskyld, da må vi ha Photoshop og smile, så har han sånn enda en nyhet fra stripå er jo at Jaymin Rowlands himself del av styret i klubben. I surfeklubben? I surfeklubben. Så du en av arrangørene bak NM, Jaymin? Ja, egentlig. Og derfor reagerer han sånn når jeg snakker dritt om det, ikke sant? Og plutselig har alt glemt som har skjedd. Nei, han der for å gjøre ting bedre. You can't polish a turd pair, come on. Yeah, that's true. You just can make a new one that is already polished. But you can make it smell so unnaturally good. Jaymin, kan du bare oppsummere NM? Nei, vet du, hva tenker du? Forhåpninger, gleder? Ja, det blir kjempebra. Det egentlig, vi har en liten styret som driver med planlegging og sånn. Terje, han skal filme. Livestream. Shout out til Terje, så gjør det hvert år. Stemmer. It's more like han alt på stell. Det ble liksom live waterfall, ikke bare live stream. Det ble liksom bånn gass. 5 kamera og kanskje 2 kamera. Men han har alt han har alt klar til for filming og jeg tror egentlig det påmelding begynner i går. Ja. Så get your get on it. Name on the list. Get your name on the list. Påmeldingen åpner 25. september klokka 17. Det vel i er det ikke i morgen da? Nei, det var i går. Ja. Nå vi spiller inn dette, det var i går. Delta for de som ønsker det. Ja, og bli dømt av Jaymin. No, it should be good. Yeah. I think it's really cool to have that stemning, you know, when all the, that's the thing that kind of brings everyone together from all these different backgrounds and walks, so NM, it's kind of cool to see everyone traveling from all over the country get down here and hopefully that's the only way that we can try and build up the like the niveau of competitive surfing in Norway. So hopefully starts the next few years more on the juniors in the club. I saw I've seen some kids ripping lately. Silas was ripping the other day at Sela. Nei, det hadde vært kult og så hatt en liten Reve Allstars special med Jæren surfklubb før NM? Eller på Nei, en gang i løpet av sesongen. Ja, klart det. For å snakke litt grann sånn visjoner, målsettinger, hva Jæren surfklubb egentlig? Hva jobber vi med? Eller de med? It'd be awesome, yeah. Hva gjør vi med talentene vi har rundt omkring i verden og sånne ting? For vi har jo faktisk talenter med norsk pass som ikke bor her på Jæren eller i Norge. Og vi har jo olympiske leker som det faktisk mulig å kunne kvalifisere til for de.
Det sånne ting jeg har lyst til å det ganske spennende, faktisk. Ja, det det. Shout-out til de det gjelder. No, I think, it's important. I think it's good to have like a clear vision of what is involved, what infrastructure. It takes a lot of infrastructure to kind of build up that concept of juniors coming up, and then, you know, if they compete here and if they surf here and they have enough points, or you know what I mean, there is like a type of stepping stones that they go through. Oh yeah, of course. You know, on a competitive basis, and we don't really have that structure in Norway, you know, like they do in bigger surfing countries. So hopefully by starting, we all have to start somewhere, but hopefully as time goes on, we can build on those stepping stones, you know. We just need to have a solid kind of platform to build on. And I hope, you know, the thing is, a lot of us are really passionate about surfing, you know, and we're passionate about, we want Norway to do well on the, you know, like on the, even, you know, on international. We want to have our best surfers there, and you know, representing the country. We want to participate, and we don't want to look like a clown show. Yeah? That's going to be one of the questions I will have to ask. Is if I look at the last representations that we sent around in the world, is this? That's the question I have. You know, is this the way we? I think that's we gotta go. But I think that's more for Brettforbund, isn't it? It's not really a surf club. No, but we are part of the Forbund, so we should know what's the deal. You know, how is this? How is the Brettsportforbundet picking the people that are representing Norway in big international competitions? And kudos to all those who go and whatever. And nobody's ever ready or accepted for criticism, but it is a bit bitter for me to sit and listen to Barton Lynch, a legend, commentating and saying this is horrible, pretty much. Det et oppspark til den episoden, Per. Ja? Vi tar det... Ja, du kan gjøre hva du vil med det. Nei, ikke ta det ikke ut, men jeg mener vi tar det i den episoden. Ja, ok. Hvor vi snakker med surfklubb og ja, det det jeg mener. Så sånne ting har jeg lyst til å snakke om. Ja. Så hvorfor er Brettforbundet på en måte, hvilken kriterier ligger under for å sende de beste representantene for surfsporten ut i internasjonale bilder? De beste representantene med pengene til det. Yeah, I think that's the problem. Funding is a big problem. But I think if things are transparent and people come together more, you know what I mean? If I would understand what's going on, clear picture, yeah. If I would understand what's going on, I would actually probably want to participate and bring in. I know people that would like to sponsor. But as long as I don't understand what's happening with the cash and the money and how the system works, who are we sending? As long as it's so unclear. There is no point in bringing in new money because I don't know where it disappears to. So I would really like to have a federation. It'd be interesting to talk to Brettforbund, because I think as a whole, you know, surfing comes under the Brettforbund flag, doesn't it? Yeah. And so does skating and snowboarding, right? So if there is a grant money is dealt out to the whole of those three action sports, then, you know, surfing probably population-wise maybe doesn't make up a huge percentage of that. No, there's a lot more snowboarders as well. It's the smallest, yeah. I just kind of think on a grassroots level, you know, where does that funding go? What does it do anything? Or, you know, is it just we have to come under there has to be a type of hierarchy as far as that international stepping stone goes. That's what I would like to know. So maybe we should try to make this an invitation to Brettsportforbundet now to have a telephone or live in the speaker. Vi klarer fint telefon, det er sikkert enklest. Vi klarer fint telefon, men hvis noen er i nærheten, kanskje under NM, at vi lager en episode der, og noen fra Brettsportforbundet som jeg forventer komme til Norgesmesterskap i surfing, hvor vi deler ut kongepokaler og sånn, så skulle det også kanskje vært en mulighet å sette en time og så tatt litt grann prat om
hvordan fungerer det? Men det er et viktig poeng også at ja, du kan godt si at surfing er mindre enn skate og snowboard, men hvis du bare behandler det som at det er minst, og derfor skal du ikke ha i krona, da blir du aldri større heller. Nei. Det utvikler seg jo aldri, så det må jo, på et eller annet tidspunkt så må du begynne. But also, too, I guess the shitty thing for surfing is that it costs a lot to run a big forebind like that, as far as like just day-to-day running costs. Do you know what I mean? Yeah. I guess it's like, and I guess, that kind of sucks for surfing here on the West Coast. It doesn't seem to have it should be based here. That is one thing, but at the end of the day, but we have so much going for us. We've got the Crown Prince of Norway, who's the high protector of the surfing sport. We have cards to play on, so it's the question: are we playing them? Well, shout out to Kronprins. Yeah, legend, and all the awesome maximum he gives surfing, and him and his family, they love it, so shout out. Vi kan også bare, nå snakket vi så vidt om det, men vi kommer tilbake igjen til både beklager, they're litt sånn wormhole pair, the whole no, it's good. We opened the can, but we didn't close the can, let the worms come out. But it's I've heard that topic come up a bit, but anyway, on a local level, as far as being with Steer and the club, we're all it's actually awesome, and there's a lot of good vibes, and I hope I'm sure the NM's going to be a great hopefully if the waves cooperate and we get some surf, and everyone has a good time, and hopefully we see lots of juniors there. Det er jo tredje av 4 år, er det? NM er på Jæren? Ja, det kan godt være. Jeg tror det i hvert fall har vært mye på Jæren generelt, så det er jo tydelig at vi har her på denne kanten av landet har på en måte tatt den ballen litt. So and as far as those meetings we have, we all give everyone volunteers their time, for the local surf club. So if things aren't always perfect, it's because it's because Jaymin is there. It's because it's because we all volunteer our time. We're all busy people, so we'd like to do. I think, but we have a really good team with us at the moment, so I think we can all bounce off each other and help each other out. And I just think it's to give back to the community. It's an awesome opportunity to be able to do that in something you like doing. And like I said, hopefully we can get more like families with kids together. All our generation are older now, and we all seem to, all us old mates, we all have kids the same age, and it's a shame we don't get that much time to hang out. So I just thought if we can get the kids together, surfing together on a regular basis, and organize times, and we'll all try and organize this for the surf club, and like more social. It just kind of feels like we used to have that. I don't know if it's because of the population of the amount of new faces, but it's a shame that things have kind of gotten worse and haven't gotten better. And like we had to deal with things the last few years, Corona fucking didn't help and all that kind of stuff. Yeah. But it was still, it's a shame that we haven't taken the torch from how it used to be. You know what I mean? But we can give kudos to ourselves, Jaymin. When we were running Jan Board Riders, we did it regularly. Yeah, there was every month there was a competition. So there was every month a reason for people to gather together, and get to know each other. Yeah. If you have NM once a year and maybe another longboard competition thrown in, that doesn't build that community. That community does consistency, and have it more regularly. Yeah, I mean, shout out to Lover with his log challenge last week. That was the most awesome surf contest I've been. Why? Because we didn't judge it on a points basis. It was judged on criterias, and you're allowed to drop in on your best mate. Thomas tried to drop in on me. I was kidding. No, we had a great day, and there was like girls and guys. I guess we did have guys and girls heats, but it could have been mixed heats. It wouldn't have mattered, And it was all about that friggin' stamning på stranden. It was gold, and the weather turned on, and we were all just sitting there looking at each other going,
how good is this? Yeah. You know, 20 degrees and sunshine. Yeah. And knee-high waves. Just perfect waves for everyone. No one felt out of there. We all surfed, so it was freaking awesome. I just kind of feel like it doesn't have to be, you know, about competitive surfing and, you know, 3 turns to the beach. It can make it fun. Like the cool thing about like logging and longboarding or riding a fucking step up, it just makes surfing fun. It takes away, you know, like we all, you know, like we all embrace surfing for what it is, you know, and, you know, like everyone is on different level, but it doesn't matter if you're doing 10 turns to the beach or you're riding the nose or you're just trying to get to your feet. It's that the feeling you get, I think, is the gold. We will, and I think that's just like that stuff. It kind of like that's the stuff that brings us together. That's the glue, you know. Like, and den følelsen kan du få yeah. And I just think that like the club's kind of a good platform if we, you know, if things are well done and we can chip in and, you know, we can start something regular. Hopefully we can bring back a little bit more of that social stemning. Og det er viktig å understreke, Per, at selv om en sier kanskje at det har vært bra for communityen med faste, for eksempel, som dere hadde boardriders, det betyr jo ikke at det som blir gjort er dårlig. Det betyr at det som er gjort er jo steinbra i seg selv, men at for at det skal bli det må bli høyere frekvens da, for å bygge community. Ja, nei, altså jeg vil si en ting da. Nå tror jeg ikke at vi har hatt en podcast siden den dagen, men og at det er en community der, det så jeg jo på begravelsen til Gunhild og på paddle-outen til Gunhild. Fy faen, Det var det er community. Og shout-out til Gunhild. Fy faen, jeg fikk frysninger. Så der er det folk. Der er en samling her. Det er bare kjipt at det var der vi fant at det var så mange som er sammen. Men det var jo et bilde på at det er jo mye der. Ja. Så vi er der, og vi er jo egentlig samlet. Så vi må bare få en plass til å gjøre det. Jeg tenkte, apropos Gunhild, jeg tenkte litt på om jeg skulle legge ut en gammel episode med Gunhild, men jeg klarer faen ikke å høre på. Jeg aner ikke, jeg orker ikke. Det blir for heftig. Altså. Too much. Men hun har en viktig historie. Hun hadde en god, altså, hun hadde mye godt med seg, den jenta da. Ja, for alle. Rip in peace og så videre. Men får jeg bare sende en shout-out til Lofoten, som skal ha Lofoten Masters allerede nå til helga, kan det stemme? Ja, det kan godt være. 30. Ja. Jeg håper at de får godt med bølger. Jeg håper det blir litt. Det er alltid noen fra Jæren som drar opp igjen, men Camilla har jo hytta der oppe og så videre, og så tror jeg Frode skal opp. Så det blir nok representasjon. Jeg glemte å nevne Frode. Han er nå styremedlem på klubben, og i tilfelle Valentin. Okay. Så det er bra. Yeah, det er kjempebra. Shoutouts to those guys and shoutouts to everyone else that gutta med gang som gir tid og Ingeborg. Ingeborg og Glenn og alle. Så håpeligvis vi kan bygge noen bra og vi tar en få ord ut. Vi får lage noen episoder. Jeg får en episode om NM i forkant av NM som tar litt ting, og så kommer vi tilbake til klubben og til Brettforbundet. Lofoten Masters det blir jo streamet alt og så videre der oppe også. Har noen sånn skal vi si 2 ord om Lofoten Masters, Per? Har du noen Nei, ingenting å si om det. Det er 2 ord i seg selv, Lofoten Masters. Det sier alt. Vil du bare shoutouts til Christian? Ja. Send en shout-out til Christian, og så ønsker vi deg lykke til. Det som er fordelen i Lofoten er at uansett hvordan det blir, så blir det alltid spektakulært, fordi at de har så fede fjell i bakgrunnen. Og hvis skjeden kommer, så kommer noen hai, eller en kval, eller en orka. Vi beveger oss videre. Da er vi på Borestrand og Perane. Hva kan jeg oppleve? Her kan du få ha surfekurs i nydelige forhold på Jæren, og komme og kose deg, ha en barbecue etterpå, god stemning og sandaler. Er det bra forhold her? Ja, og i dag er det jo helt prima. Så vi er heldige nå. Dette er en av landets beste, ikke det? Jo, uten tvil. Så da skal vi ut i bølgene? Visst. Hei! Altså
Det var store nyheter på de lokale og regionale avisene her i området for en ukes tid siden. Da sto det både på Jærbladet og på Aftenbladet at en surfeskole det var jo stygt å le da, ikke sånn. Surfeskole på Jæren var rett og slett gått konkurs. Rune Lyes Surf School, ikke Terje Berges surfeskole, men Rune Lyes Surf School, heter det .no i tillegg kanskje. Han med lastebilen. Ja, han med lastebilen. Hvis du har vært på surfekurs på Jæren, så har du antageligvis vært hos Rune Lye oppi de pisse flotte drakter. Men det er jo hans. Rune Lye har jo tatt de store kvantene av surfkurs på Jæren. Jeg må bare si Rune, han bruker klå og grønnsopper. Ja, så ikke piss, men klåaktig. Klåmarinerte. Nei, men det var Rune har vært stor del av han surfsko fra scratchen når tid begynt. Så det har vært en stor mange år av kunde, og det var litt sånn jeg bare lurer liksom hvor skal balance power gå til nå? Det liksom tror det blir noe street violence eller noe surfskole som prøver å ta ut andre surfskoler. Nå det territoriet up for grabs liksom. Jeg tror det liksom turfen som de skal liksom krige om. Jeg ser det blir en sånn greie nede på bordet, hvor litt sånn som i Anchorman, når de TV-stasjonene møtes til fight-offen med all slags. Det blir en nevekamp. Det blir sånn ultraportal liksom, med morgenstjerner og heaps of that like foam, that superi og that skummen foam og liksom paintball og liksom masse smoke machines, for example. Ja, så hvem har vi da? Vi har Peri med Boretunet har jo, men de på en måte ikke en surfeskole, de tilbyr surfing som en del av pakken for å være. Men nå det jo turf tilgjengelig plutselig, ikke sant? Og så på andre siden av gata. Men så vet jeg at Sola Strandhotell har jo begynt med sin egen. Ja, de har egentlig hatt en stund, har de ikke det? De har hatt et slags surfsenter. Ja, så Kari Skibevåg, som har vært flere ganger verdensmester i kiting, hun driver det som for Sola Strandhotell på sommeren i hvert fall. Men surf eller kite? Med surf, for jeg kjørte forbi Sola Strand her om dagen, og det har vært mye sødersvel, så jeg plutselig at det funker ikke på surf. Nei, men jeg vet faktisk highschoolen går over det av og til, og hvis det på ukesdag. Men det som har vært fordelen med Rune sitt opplegg da, er jo at han har vært så mobile. Altså han har vært på beste surfestand, som han har sagt. Og det forsvinner jo nå, den mobiliteten. Ja, altså jeg liker jo en sånn liten sånn du sa det P-Stradamus, men det er jo kanskje det samme som Conspiracy i dag. Nei. Er det ikke det? Altså, jeg spår en Return of the Mac, altså. Jærfolk går ikke konkurs. Jeg føler at her kommer det noe det gjenoppstår i ny drakt. Dette sånn hola, señores, telenovela de Jæren surfskole. Så it's all a dream, og så våkner doktoren neste sesong av surfskole. Da gjenoppstår de. Er det transition? Det transition. Så, ok, akkurat nå The King is dead. Long live the King. I retten ble det opplyst at den samlede gjelden er på 5,8 millioner kroner, og at selskapets aktive hadde en anslått verdi på 621 000. Firmaet hadde 11 ansatte. Det er jo selvfølgelig, alle konkurser er jo nitriste selvfølgelig, så det er jo egentlig det var noe spies i dag på kjappa til Thomas som sport, hvis det var han som gikk konkurs. Ja, stemmer. Så sa jeg, I just said, look,
out it goes, guys. Out it goes. Everything you see here. Everything goes. You can have you know what? 10 kroners, anything. Take the Mustang. Everything must go. Everything must go. You have to carry it, though. We should have cleaned our toes. Yeah, take the Mustang. Please, just take it. I'll pay you to take it. No, I was kidding. We love you, Thomas. But hey, yeah, back to Runus. Yeah, he's you know, wow, that was a bit of an institution, wasn't it? Yeah. But like a, you know, maybe like an orphanage or something. But I mean, now it is a bit of an orphanage. Yeah, that's true. I mean, det var jo det enorme volumet han har hatt på folk, altså. Yeah, det er jo ikke små ting, liksom. Nei, altså, nå omsetter for over 2 millioner, selger kurs for 200 kroner. Ja, han var jo tjukk inni med litt sånn fylkeskommuner og kommuner og sånn, ikke sant? Hadde mye skoler og alt det der. Yeah. Så nei, jeg vet jo ikke hva som har skjedd. Uansett hva du sier om Rune, han har alltid liksom har vært superbilrepplikal. Dude, yeah. Kanskje ikke det mest diplomatisk mann i verden, men egentlig jeg jobber med han, jeg får betalt samme dag. Han en ærlig mann. Sånn. Så det er ikke noe. Rune har spredd den surfeglede helt sikkert til mer folk den jeg kommer til å forstå. Antagelig ganske. Men og liksom den knock-on-effekt har vært ganske stor. Liksom, du snakker med mesterfolken i byen. Fleste, eller, når du treffer de liksom unge folk, og alle har vært på surfskole og på surfskole. Probably a lot of people you meet in lineup has been on a surf school with him. Yeah, exactly. So there's this kind of like knock-on effect too of like people. The surf shops that get new surfers in, and you know, I think it's there's still room. Yeah, for there's still a couple of waves left. I kind of think double heats. Yeah. But like, you know, it's getting back to, I was talking about that club thing before. It's like if that social aspect comes back and we all kind of start to get to know each other a little bit more, you know, it also makes the world, rub a bit of oil around and smur a bit of wax between us in the lineup, and you know, hopefully there'll be a little bit more of a clear picture. Jaymin just needs a hug, it sounds like. Du fikser det etterpå, Per. Give him a slap. That's good as a good hug. Det jeg tenkte litt var jo at dette her, altså etterspørselen etter surfekurs kommer ikke til å forsvinne. Så det blir nok en turfvår eller noen som står opp igjen, eller noen som oppskalerer. Det er det ikke tvil om. For jeg mener, alle disse ungdommene som kommer til Stavanger vil teste. It's definitely, men altså, definitely power vacuum for sure. Ja, men det er heller ikke noe shortage in boards rental som tilgjengelig. Det eneste jeg tenkte var at det var shortage på mobile, men folk driter jo det. Folk bare søker hvor det er, så kjører de dit, og så går de ute. Seriøst, altså hvis du er first timer, altså hva betyr det å være på den beste stranden? Nei, det betyr ingenting. Det hadde vært noe hvis jeg hadde reist hit som en surfer, og dette hadde vært en ordentlig bra surf destination, and you're my surf guide, you take me to the best. Jeg skjønner, det er egentlig helt helt irrelevant, liksom. Og hvis du sier til folk som vil teste det, at vi er på Sola, så kommer de til Sola. Så enkelt er det. Liksom. Men jeg tror det er bare 2 rebel gangs som kriger for market share akkurat nå. They're facing each other off. Så hvis du hører på dette her og har lyst til å begynne med kloring av vårdrakter, så er det store muligheter. Altså, det blir jo konkurssalg, så det er jo en god mulighet å få litt sånn halvrusten lastebil med noen gamle vårdrakter. Så go for it! Sånn topp idé. Bankene er med en gang. Vi lyser fred over surfskoles minne. Takker for innsatsen, og så skal vi, Per har jo hva heter det? Vi får se om spådommene kommer til gjenoppstandelsen. Jeg har flere. Og det kommer tilbake etter hvert. Da sier vi god morgen på en herlig onsdag. Klokka den 3:30. Være lett over skya i det vi setter i gang Sabrina med Boys.
Store nyheter, folkens. Store nyheter. For de interesserte lytterne som hørte på en episode en gang i vår, så nevnte jeg der at jeg skulle selge Berlingoen min. Min kjære Berlingo. Nå har jeg solgt den. Seriøst noen som har kjøpt den? 5.000 kroner. Er du seriøs? Ja, men det knoksen. Nei, det 3.500 på knoksen. Ja. I teorien så har jeg solgt den for 1.500 kroner, pluss jeg slapp å kjøre den på knoksen. Ja. Men jeg savner den allerede da. Oh, wow. Who bought it? Vi flyttet fra gården, og det han som flyttet inn der, ville ha bilen. Bilen på gård? Ja. Så vi kjører rundt gården? Ja, kjører rundt på gården og kjører rundt i lokalområdet. You know what? Growing up, a friend of mine who lived, he had a big place in the bush, and he had a car. Oh, we couldn't believe it. I was only probably 15 or something. Nå vi får en fax. Yeah. Rett for stripå. Fax. I tell you what, they had jumps, and they used to take this car over jumps. Oh, wow. Yeah. You know, but when you see for the first time, when you're actually in the car, it's, you know, back in the day, there's no seatbelt, there's no helmet. No. We're in a car, mate, going over jumps. Do you know how much fun that was? And I would have just loved to have bought your car and just found some jumps. Fuck det. Nei, men jeg har sett flere. Has anyone jumped in a car before? Yep. Military. In the military. Dude, how good is it? Dude, I had the craziest fucking day in the military. Fortell. I was still stationed in Germany, and I was connected to the mechanics divisions, and they had a field day. So they took out all the different vehicles we had in our unit, and then everybody it's called then it's the off-road driving license you make. That's the official description for it. So everything from Mercedes Geländewagen to motocross bikes to you know that one with the guy's wife's on the back, and as he's like driving, you know, the shaft going, that one. Oh, dude, how good is that? I love that one. Like the Mercedes, they have something called an Unimog, which is like this little. I thought that's what is a Unimog. No, it's the Uni. It's unique. Something. And I was out on the tank testing field, and we had a whole day. And so they have jumping tanks and trucks and the truck. It's like 7.5 tons or 10 tons or something like that, and we jumped it like 30 meters. Nice. Yeah, and on top it has like a torrent hatch, you know, that flew completely off. They took some pictures of me and my mate, like mid-air. We're just hanging under the roof of the truck. It's like nobody's touching the steering wheel or anything. And 30 meters is pretty big. Dude, that was tax money well spent. And I drove a Geländewagen together with another mate, and they have these bumpy bump roads. Mm-hmm. So there's a bump on the left side, and then a little bit moved away, one on the right. So you go like bump, left, right. If you go slow, if you go fast, you just like a skip stone on the lake. You just vibrate. You just vibrate hard, but it fucking rips your car apart so hard. So suspension. We got over the whole thing, and I just say to my mate, and we had no control. Yeah, you lose control completely because you're just bouncing wildly. You know, the car's just bouncing totally fucking crazy. Yeah, that's a Geländewagen. And we come to the end, we come to rest, and I said, dude, does it look like the hood is like bending inwards? He's like, yeah, nah. And we popped open the hood. It's like, nah, it looks all right. We drove it to the parking, and then we jumped into another vehicle. And the next guy, he got into the Geländewagen and just drove down a little ditch, like seriously, like a meter deep, and the whole engine block fell out of the Geländewagen. His fault, of course. And he's like, seriously, I was just like going down here. I was like, no, man. Nah, mate. Like, you're the last one that touched it. Bags not. You're gone. You got it. Change the motor, please. Jeg har aldri hoppet med bil, men det hadde jeg absolutt burde ha gjort med den Berlingoen der, for den var akkurat, den var jo moden for det. Jeg har jo sett noen ganger på... Det var litt rally. Han var klar. Den hadde liksom rally...
gene. Ja, men du ser jo nå kommer jo tida, egentlig. På markene, bøndene gjør jo det her, de kjører jo nå er jo siste slotten tatt, så nå kommer jo veldig tida. Du har jævlig go-kart-banen rett over veien. Det er aldri. Se du kan få den tilbake. Jeg skylder på det begge. Kjøp den tilbake for 6.000. Det var morsomt. Han kjører 1 meter, så kommer Morten. Jeg skulle selge den, jeg sa, jeg skal ha 6.000 for den, så. Og så var det greit, og så kom han tilbake til meg, og så hadde han hatt besøk av en bilmekaniker. Og bilmekanikeren hadde påpekt at bilen var bare verdt 5.000. What? Nei. Yeah. Når en Berlingo blir så gammel, så er det som kunst. Så... Ja, det var ikke vært 6.000, det var 5.000, ja, greit det. Ok da. Did you just give him you're breaking my balls, man. You're breaking my balls. I'm going in minus now. But, nei, så den er grunn. Men da har jeg jo overført, da må jeg på en måte benytte meg av elbilene til det var liksom, jeg hadde en syltynne forklaring på agendaen for hvorfor jeg skulle snakke om denne Berlingoen, fordi du har egentlig lyst til å snakke om den Teslaen du har kjøpt deg i stedet for. Den hadde jeg faktisk ikke tenkt på i det hele tatt. Det er derfor det heter Berlingo, vet du. Ja. Så jeg skal bryte den isen der for deg. Det er ikke noe is, det er jo tilfelle. Det er riktig. Den nye økonomiske bilen, Tesla droppet nye bilpriser, noe som aldeles fuckte hele bruktbilmarkedet. Hva skjer? Brukte Tesla koster mindre enn nye Tesla? En del ting. Nei, så økonomibil. Han går rundt i ullsokker med store hull. That's how I make the money for that. Yeah. It's like, you know, you go into you got a Rubber Tusen, it says 4 pris, 1,000 kroner, no, 1,200 kroner. You're just thinking, but, yeah, thanks. Okay. Men den syltynne tråden min inn til dette programmet var jo da, hva er det som egentlig gjør en god bil, eller en bil til en god surfbil? Jeg mener, Berlingoen er jo magiske, egentlig. Ja, nå må du jo skille litt grann. Okay. Du sier surfbil, altså da mener du en commuter, ikke en surfvan. Altså. Nei, for jeg skjønner at det er en van, at det er birk og millioner av views på internett og alt det der, men jeg tenker ikke på disse her vans, jeg tenker på personbiler. Du vil ikke tenke på liksom tog på vei? Den beste surfbilen, den er jo den som koster den Berlingoen. Ja, den er jo konge. Det er jo, altså, helt riktig, hvor du kan bare pælme brettet i, du kan sette deg våt i setet. Riktig. Du driter i egentlig alt. Riktig. Ja, han kan fint ryste under der verdi, så har du 5.000 igjen, og kjøper deg enda en til 5.000. Ja, det er den beste surfbilen, helt klart. Og hvis noe skjer, så kan du bare hoppe da, når du ser sånn kjempehopp, liksom, så er du liksom plutselig på vei, så ser du hopp, så faen går det over. Kan du bare svinge over og ta det? Og så er det jo litt gøy med en sånn bil på de grusveiene ned til forskjellige spottene. Jeg sier rallyvei, ikke grusvei, men bare rallyvei. Men altså, det er jo ett krav til en 5.000 kroners bil, og det er at varmen må fungere. Ja, det er nemlig, og det er ofte, jeg vet ikke hvorfor, alt annet fungerer, men ikke varmen. Helt riktig. Det var en utfordring på denne Berlingoen. Den fungerte av og til. Ikke sant? Helst på sommeren. Du satte deg inn, frøys ballene av deg, 10 minus på steinen. Nå skal jeg kose meg med litt varme. Og så svinger du inn i gården din, og da kommer varmen endelig ut av bilen. All varme på en gang. Midt i sommer. Nei, så det er 5.000 kroner, men varme må fungere. Det er det eneste kravet. Jeg forhørte meg på hvordan du skulle fikse det varmeapparatet. Det kostet 8.000 å fikse. Du, da tar du leitebensin og så bare tenner på setet ved siden av deg. Koster mer Apparently Rune Lee thought it was a good deal. Men for en
Snap. Shout out. Nei, men for 5.000 kroner bil, så kan du faktisk ta ut passasjersetet og sette en liten ovn inn der, og lage en pipe ut av taket, og bare kjøre på med peis. For de som kan det. Jeg skulle jo også nevne at den bilen nå var jo 2005, så det var 2 år ifra å bli veteranbil, og da kunne du fjerne det der midt... But hang on. You've opened up a can of worms here. What is the best surf car? Because I've been struggling with my lifestyle, right? Are we adding lifestyle to the factor here? Because jeg tror vi må ta de der surfvans, de ute. Nå snakker vi kun personbiler. Okay. Vi snakker om blanding mellom, bor du i byen eller bor du ut her? For det har mye til seg. Ja, det helt riktig. Og hvis du har 1 eller 2 eller 3 barn, det har også veldig mye å si. Og hvis eldre av de barn har mye å si hvis du har barnesete, for eksempel. For barnesete og surfebrett hater hverandre. Det det. Okay. Du kan bare velge en. Så står du med en sint kone, som har tatt med unge hele dagen på skulder, men du har surfet 3,5 timer på steinen. Så du en glad mann, sant? Så du må velge. Fordi roof rack, det ikke akseptabelt. Brettet må inn i bilen. Ja, det er jo alltid det magiske. Ja. Når du cracker koden og forstår at du ikke skal ha roof rack, at du bare skal ha det inn i bilen, da har jo livet ditt blitt 10.000% bedre med en gang. Gamle dagen var det leash og roof rack. Ja. På Jørgens gamle en red stationsvogn Vauxhall fan den tror jeg der finnes bilder av 15 brett på taket 5-10 brett av og til surfskole alle brett på taket not one strap all put together like it was like a spider's web of leash seriously I had leashes that were like over 12 feet long no shit it was like you could lasso people with I'm thinking like the guys the board's on the beach but the guy's still in the water drowning seriously but hey like but hey I've gone full circle from just like rat's nest of boards on the roof that happily take you it should take you half an hour but it takes you like 15 minutes and you know that 15 minutes you should have probably used although I can say I only ever lost 60-70 boards the only time I lost boards off the roof was when the roof racks came off as well that's a true story so it's a roof rack that's the problem not the that's exactly it so anyway this it's a can of worms man like best surfer beer there's so many factors that go into it I've got my car now is awesome going to the mountains snowboards go in but if I'm taking a step up board or have to fit a male in the car and pick up boards I pick up boards all the time to fix anything like I can get a 9-footer in but I have to just have it hard up against the windscreen like the windscreen like he does yeah like he throws a longboard into the leaf and smashes the fuck I was gonna say I don't slam the back down though and shoot it out of the windscreen in the front that's exactly what happened but look there are so many things that go into this it's also if you're just young single you know then you just of course you want as much room as possible if you're a single friend just to like spread some loving on the road you know what I mean Men du er så opptatt av alle faktorene Jaymin hvis man bare tenker sånn generelt eller jeg spør jo på vegne av min syke oldemor så det heter jeg jo da småbarnsfar med barnesete og for den syke oldemoren din hører på det var størst men altså selvfølgelig sexability må jo også være en faktor her ikke sant? Altså det greit å bange i den bilen må du ha elektrisk for altså en del av å surfe det jo også å selge den surfingen inn i pick-up-linene dine for å dra med deg noe nytt og jeg sier det også når man kvinne går i alle retninger der så det må være også greit nok til at vedkommende ikke føler seg som en
gatesløtt Ja. som blir tatt bak søppeldunken. Ja, så det må være en class, sånn... Det må være litt class. Du må kunne smekke opp et duftlys og slenge det teppet, liksom. Bilen må være så fancy at du kan sette på et duftlys. Ja, men akkurat skitten nok til at du kan bare fyke inn alle våtdraktene og ikke ha noe dårlig That's why, samvittighet. the old silver board bags, they're nice and padded. Yeah, there you go. So you just like... Got 2 or 3 of them in the car. they were way better than just like bolts. Just giving you a rash. Yeah. Så har vi løst det? A friend told me. Det er jo et eget... Dette er jo forresten et diskusjonstema. Beste tilrettelegging for knulling i bil på stranden. Ja, nei, men altså, vi kan jo stille det spørsmålet ut der i det videre landet, og så se hvilken kriterier som er der ute. Ikke sant? Dette minner jeg om noe. Fordi hva er den beste surfmobilen? Hva gjør en surfmobil til den beste surfmobilen? Og da ekskluderer vi Birks... Ikke vans, altså ikke sånn camper-vans-ting. Det må være en bil, den kan godt være en kassebil, men ikke som en... Ikke sånn... Kanskje ikke en van som har liksom lagt til å leise med. Vi snakker om bare liksom... Ja, altså en Volkswagen Transporter med 2 paller og en som du kjøper fra en bilhandler. Ja. Uten som campinggreier. Ikke noe ombyggingsgreier, sånn sett. Beste, hva er det som gjør... Nei, hva var det vi sa på her? Hva gjør den bilen? Altså, de 2 kriteriene er sexing i bilen, altså til hvilken grad, altså hva må den kunne tilby av bekvemmeligheter, sånn sett. Hvor mange positions får du der? Ja, altså, denne konkurransen er ikke avansert i det hele tatt. Nei. Men altså, den generelle vippen, den får jo folk med seg. Vi bare snakker om faktoren. Men, faktoren. Er det en stasjonsvogn? Er det en kassebil? Men hva må den kunne tåle? Riktig, så da men for å gjøre det enkelt, hvilke kriterier er viktige for at surfmobilen er god? En topp surfmobil. Fritt fram. Jeg kommer til å legge ut dette på 5000 ord, essay, og så leser vi de opp. Grei ut. Ja, vi leser alle opp. Vi snakker om liksom value, så kostnad selvfølgelig, for hvis du har hatt en billion millions and millions of dollars, så plutselig så kan du ha en fancy pants bil, sant? Ja. Så hva er budget threshold her? Nei, men altså poenget er ikke sant, fordi jeg kan kjøpe meg 40 Ferrari, så bruker jeg ikke en Ferrari med og så setter meg i våt og våtdrakt. På stranden uansett. Nei, det er et godt poeng. Jeg tror ikke vi skal komplisere det mer. Nei. Det er komplisert nok. I premie så blir det en leash, Hva er din surfbil, og hvorfor er den beste surfbilen? Riktig. Eller ideal surfbil. Ja. Eller hva er det du kjører med, og hvor bra er det som surfbil, og hvor bra kan du sexe i den? Da har du det. Kanskje det er konkurransen. Bare fortell oss om din surfmobil. Why is your surfbil the best surfbil out there? It doesn't even have to be the best. Tell us, what's your surfmobil, and what makes it great? There you go. Vinneren blir trukken ut. Jeg lager en konkurranse på Instagram. Vi lager surfbil great again. I premie så blir det hva, Per? Det blir, og det er no pun intended, en 6-foot leash. 6 foot? 6 foot. Do you have 4 of those? It's a category on Pornhub. Leashes? It's a category for itself on Pornhub. Skal vi hive på en voks også? Nei. Vi må ikke være så spendabel. Renta har gått opp igjen og skal opp en gang til, så vi har ikke så mye. Helt gratis Revolvi leash. Premie, følg med på Instagram. Hvor er det fra? Frode Goas utlådingspremie. Ja, ok. Og så er den i very trendy salmon orangey. Så du er dagens farge. Det er dagens farge. Vi skal bare sette noen bilder fra dagens farge opp. Pers gloryhold. Skal vi åpne gloryholdet, eller er du fornøyd? Jeg har en liten sak sånn. Verdenspolitisk liten greie. Og jingle. You unlock this door with the key of imagination. Beyond it is another dimension. You're moving into a land of both shadow and substance, of things and ideas. You've just crossed over into the Twilight Zone. Do
These are the tales from a man waking up in a new universe every day. Og da åpner vi Pers Gloryhole. Per Freisberg. Per, show us your let's look deep into that glory. Nå skal vi djupt inn i Gloryhole til Per. Per, du har Per skal rente med et valgfritt emne. 5 minutter fra nå. Ja, men det blir ikke hele 5 minutter. Men jeg har lyst til å ta folk tilbake til en sånn 10 år tilbake, tror jeg. Da var det et parti som heter Rett, og de ropte varsko, varsko, varsko. Her mister vi kontroll over energien vår. Det var den så kjente nå ACER-avtalen. Ingen brydde seg, alle satt bare og så på, og nå sitter vi og klager over at vi betaler sykt mye strømregninger, og bla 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 bla. Senest hørte jeg her på Fratland, slakteri. De kjører da all slakten sin til Trøndelag. Pinnekjøttet skal til Trondheim. Ja, fordi de har billigere strøm der oppe for å slakte, og så kommer de tilbake igjen for å pakkes. Ja, så vi er veldig effektive her til lands. Men nå er det en ny greie på gang da. I mai neste år så skal det underskrives et traktat fra World Health Organization. Som da, hvis du som land underskriver det traktatet, så gir du egentlig fra deg din egen stemmerett over hva er en pandemi i landet ditt, og så videre. Så World Health Organization har lagt opp sånn at de bestemmer når det er en pandemi. De har definisjonsmakt. De har fått definisjonsmakter på det, eller vil gi seg selv en definisjonsmakter, og så må alle landene bare agere etter det de sier. Så de vil da styre alt med, for nå er vi nemlig i gang igjen. For de som ikke har fått det med seg, nå kommer corona season 3, blir det vel nå, ikke sant? Så nå er vi tilbake til masker. Mor i Tyskland, hun skal få nye injeksjoner av type vaksine. Så jeg er bare spent på om vi gjør det samme som vi gjør det med ACER-avtalen. Bare jeg har faen i det, og så sitter vi der, og så betale dyre strømpriser. Skal vi betale dyre vaksiner, er det det du sier? Ja, jeg vil si at det gir fra oss friheten til å bestemme vår egen helse. Og alt det som følger med da. Altså det kommer jo reiserestriksjoner, det kommer da de vaksinepassene, du må. Det blir på en måte noen hakk verre enn det allerede har vært. Så jeg er bare sånn, litt sånn der, hvis det er han ene som hører på, sånn, henger litt med i ting, og forteller folk at kanskje vi ikke skal gjøre det. Det er jo bare min lille mening om det da. Ja, det er... For la oss ta ACER som en eksempel på det. Men liksom, it's just with health, ikke sant? Så om 10 år, når da vaksinen koster 1000 milliarder kroner, og hvis du ikke har den, du ikke får gå og jobbe og miste jobben din, ikke til å klage. Det var 3 minutter, Per. Det var det. Det bevegte seg fra strøm til ja, men det var bare et eksempel på hvordan vi gir fra oss vår egen frihet. Suverenitet. Ja. You unlock this door with the key of imagination. Beyond it is another dimension. You're moving into a land of both shadow and substance, of things and ideas. You've just crossed over into the Twilight Zone. These are the tales from a man waking up in a new universe every day. Vi må jo avslutte med anbefalinger. Jaymin, hva vil du anbefale denne uka? Jeg anbefaler vet du, jeg kjøpte kvalkjøtt til 20 kroner på Kvalkjøtt? Holdbart. Så spiser jeg kvalkjøtt. Vil du anbefale det? Nei. Er det en uanbefaling? Nei, listen. Vet du... Jeg anbefaler å ikke spise kvalkjøtt for 20 kroner for holdbart. Det var 400 gram av kvalkjøtt, liksom kjøttdeig. Kvalkjøttdeig. Ja. Så det var 400 gram. Så kostet det 20 kroner på holdbart, sant? Så kjøpte jeg sånn jegerblanding med potet og
har Charleston på besøk. Ja, så du kjøpte en sånn gryterett, jegergryte? Ja. Med kvalkjøtt? Yeah. So, how did it go? Are you still together? That sounds super nasty. No, you know what? That sounds horrible. I just remembered I wasn't supposed to tell anyone. Well, she got the shits. She hasn't eaten whale for like 27 years or something. Meat. Well, no, especially whale. She doesn't eat. She doesn't eat whale. And she said, yeah, I'll eat it, but you can't tell anyone. So you're going to edit this out there. Ja, du hørte det her, jeg hørte det her både først og sist. I didn't hear anything. Just let it go. Men det var, altså, fra din smaksløk... Yeah, I closed my eyes and pretended it was kangaroo. And, dude, it was actually really nice. Yeah. I thought it was good. But I've learnt a lot since then. You can't eat it the day after. Because the day you eat it nice and warm and kind of fresh, thought, it tastes awesome. But give it a night over and all of a sudden it tastes like fish. It's this, for the fat breaks down. Yeah. So I since then I've kind of done some like investigative journalism. Cooking. No, I had some friends that a friend of mine was telling me that the darker part of the whale meat is the one that tastes like tran. Yeah. So that's so if it's blended with a lot of that, you can't really get rid of that taste. Ja, riktig i kjøttdeinet. Ja. But når du liksom if you because it's frozen, obviously. But it was actually the meal I made was awesome. I kind of I've heard you cook it like it was deer or something. You know what I mean? Skav. Det litt sånn jegerblanding, sant? Yeah. Med yeah, with tittebar and it was awesome. It was awesome. Han kjøpte en jegergrytepakke fra Toro, og så frøsen kvalkjøtt, og så sier han at the food was awesome. Yeah. That's it was that's 50 kroners worth of that is awesome. Ingredients. Yeah. Så ukens anbefaling. Yeah. Hvalkjøtt. I don't know about it. Look. I know people who have different beliefs about the whole, but if you're in Norway, you're allowed to eat whale meat. Yeah, for sure. Yeah. Jeg vil anbefale faen, det er vanskelig å komme inn i zonen med anbefalinger, altså, for det kunne du jo forberede deg på. Ja. Du visste jo at det kom. Jeg visste at det kom. Dere visste det kom, men det er vanskelig for dem. Jeg vil anbefale å se Foundation på Apple TV. Den liker jeg veldig godt. Basert på Isaac Asimov sine romaner. De kom science fiction som ble skrevet før June. Just saying. Per Freisberg, hva vil du anbefale denne uka? Ja, altså jeg hadde jo den platen i dag der nede på bondegården med bonden. Og han anbefalte meg noe, fordi han er jo sånn som alle opptatte norske mennesker, opptatt av aksjehandel. Så han har shortened the German market, fordi han har nå følt med ganske godt, og mener at markedet kommer til å falle. Selv om også mye som jeg ikke kjenner noe av, men hvis du har aksjer og shorten det tyske markedet. Shorten, det var veldig... Dette er en anbefaling via mange, altså via Per fra meg. Ja, det Jeg har jo også, da har jeg en oppfølgingsanbefaling. Jeg ble anbefalt av André Gilje å investere i uran på et tidspunkt. Ja. Så da gjorde jeg det. Ok. Og André Gilje trengte penger, så han selte seg ut ganske kjapt. Jeg sitter ennå, og jeg sjekker det en gang i året, og bare i år så har det økt med 50%. Og du kjøpte for 10 kroner? Nei, jeg kjøpte for en betydelig sum. For en betydelig sum? Mer enn det. So that's why he's got the Tesla. Ja. Så det... Så jeg anbefaler alle å kjøpe uran. Fy faen. For å gire opp min verdi. Iran. I didn't know the country was for sale. That's Uranus. That's for sale. That's always for sale. And with that... Tyve kroner på hjerdagen. I don't know, bombshell. Hey, come on.
Flere anbefalinger med det samme? 20 kroner for varme. Nei. 19 kroner for... Ta så spre ordet om det var Allstars. Spre det gode ord. Vet du, jeg føler at det blir en spennende sesong. Og kan jeg bare si sånn, hvis du ser 30 mann ut, ikke faen paddle ut. Hva tenker du om? Jo, kjør på. Ja, hva tenker det? Ja, altså det bedre at alle samles på en plass, og så alle andre spottene. Det var helt kriminelt hvor mange folk der var i havna de dagene der funket havna. Det var helt sjukt. Men husk også, når du treffer hverandre, så tar du bare til Thomas til Jimbo's Dingers Fill og Fixer. Anbefaler Jimbo's Dingers. Yes. Ja. Det blir sånn sånn på det, det blir sånn 40 manns på kakefest. Liksom. Det litt sånn surfbukake. It's surfbukake. Jeg tror vi har coina et nytt surfbukake. How was the conditions? Surfbukake. Oh, was that good? Yeah, it wasn't really good. It wasn't really good. It smells weird down there as well. There's something going on. You know, underneath the... There's something going on there. That stuff that was dripping down there? I never go out there. There was some... But yeah, it's a surfbukake-fest. Definitely some surf-kukake. Sesongen I gang. Do you think that's why fruit is moving out? Maybe he's empty. Sesongen I gang, podcaster I gang igjen. Vi snakkes plutselig, og så går vi ut I kvelden med en melodi av Freddy French Fries. Vi tar en saus, vi tar chimichurri. Takk for laget. Ha det bra. Yep, over and out.